Hallo, jeg er Kasem. Jeg er grunnlegger av Codewit, kasem.com. Dette kurset forklarer hvordan du kan arbeide med sekvens- og tidsseriedata for regresjonsoppgaver ved bruk av langtidsminne, LSTM, nettverk. LSTM kan brukes til klassifisering og regresjon, men hovedfokuset i dette kurset er regresjon, fordi du må kjenne regresjonen for tidsseriepreduksjon. La meg starte med LSTM-nettverk i begynnelsen. Mennesket begynner ikke å tenke fra bunnen av hvert sekund. Når du ser på dette kurset, forstår du hvert ord basert på din forståelse av tidligere ord. Du kaster ikke alt og begynner å tenke fra bunnen av igjen. Tankene dine har utholdenhet. Tradisjonelle nevrale nettverk kan ikke gjøre dette, og det virker som en stor mangel. Tenk deg for eksempel at du vil klassifisere hva slags hendelse som skjer på hvert punkt i en film. Det er uklart hvordan et tradisjonelt nevralt nettverk kan bruke resonnementet sitt om tidligere hendelser i filmen for å informere senere. Et LSTM-nettverk er en type tilbakevendende nevrale nettverk, RNN, som kan lære langsiktige avhengigheter mellom tidstrinn med sekvensdata. Long Shutter Memory Network er et avansert RNN, et sekvensielt nettverk, som lar informasjon vedvare. Det er i stand til å håndtere forsvinningsgradientproblemet som RNN står overfor. Et tilbakevendende nevralt nettverk er også kjent som RNN brukes for vedvarende minne. LSTM-nettverksarkitektur. Kjernekomponentene i et LSTM-nettverk er et sekvensingatalag og et LSTM-lag. Et sekvensingatalag legger inn sekvens- eller tidsseriedata til nettverket. Et LSTM-lag lærer seg langsiktige avhengigheter mellom tidstrinn for sekvensdata. Dette diagrammet illustrerer arkitekturen til et enkelt LSTM-nettverk for klassifisering. Nettverket starter med et sekvensingatalag etterfulgt av et LSTM-lag. For å forutsi klasseetiketter ender nettverket med et fullt tilkoblet lag, et softmax-lag og et klassifiseringsutgangslag. Dette diagrammet illustrerer arkitekturen til et enkelt LSTM-nettverk for regresjon. Nettverket starter med et sekvensingatalag etterfulgt av et LSTM-lag. Nettverket avsluttes med et fullt tilkoblet lag og et regresjonsutgangslag. Vi ble kjent med litt LSTM-arkitektur. Nå lærer vi hvordan vi implementerer disse nettverkene i MATLAB. For implementering av et nettverk i MATLAB, må du definere laget til nettverket ditt i en matrise kalt lag. I dette lysbildet kan du for eksempel se hvordan du definerer en klassifisering LSTM-nettverk. For å lage et LSTM-nettverk for sekvens til etikettklassifisering, oppretter du en lageradi som inneholder et sekvensingatalag, et LSTM-lag, et fullstendig tilkoblet lag, et softmax-lag og et klassifiseringsutgangslag. Dette er lagene i et LSTM-nettverk. Den startes av sekvensingatalag 1. Inngangen til dette laget er antall funksjoner. Angi størrelsen på sekvensingatalaget til antall funksjoner i inngangsdataene. I dette eksempelet er antallet funksjoner 12. Det neste laget er LSTM-laget. For LSTM-laget, spesifiserer antall skjulte enheter og utgangsmodus siste. I dette eksempelet er antallet skjulte enheter 100. Angi størrelsen på det fullt tilkoblede laget til antall klasser. Vi skriver en klassifisering LSTM, så vi må definere antall klasser. Du trenger ikke spesifisere sekvenslengden.